Nei! Å herregud, Mattis! Faen! Er det noen her i verden som liker endestykke på et brød? Det er jeg tenker på for noe. Oi. Er det noen som liker endestykke på et brød? Hvis du liker endestykke på et brød, lik den videoen her. Jeg tenker på det flere ganger. Jeg drar og tenker på det mens jeg klippte den forrige episoden. At det å lage et spill om brød. Du må være høy hvis du kommer på den ideen, tror jeg. Jeg tror ikke du kan være edru eller... nøkteren, hvis du skal komme på den ideen. Tror jeg da. Oi, ok. Ja, det gikk bra. Det gikk fint. Skal den jævla whiskyflaska være i veien? Har jeg vekk, Jameson? Har jeg vekk? Der ja, ok, så flytter vi oss rundt. Det går bra. Stress ned, Mathis. Stress ned. Du har det ikke travelt i det hele tatt. Du har litt travelt da, men... ja da, ok. Vi er oppe. Det som er veldig fint med spillet er at du lager veldig mye lydeffekter til alt. Seppel, altså... du skulle ikke tro at et brød skulle prate, men du gir brødet personlighet. Det synes jeg er litt sånn magisk, da. Å, herregud. Tuller du? Nei, Mathis. Ok. Klarer du å redde deg inn fra denne, Mathis? Da blir jeg personlig stolt av deg. Siden jeg ikke har rettigheten til sånn dramatisk musikk, så får jeg legge det på selv. Dun-dun-dun-dun-dun! Dun-dun-dun-dun-dun! Nei, så dæven gikk det. Ok, den der må jeg innrømme at den er litt stolt over. Det der skal jeg jo ha, Mathis. Ok. Så nå må vi kjøre på med 2 og 4. Nei, åh, Mathis. Bare gjør som jeg sier nå, brød. Faen, er det mulig? Åh, ikke bli sint nå. Åh, det hjelper ingenting å bli sint. Det hjelper ingenting. And we're in, ok. Bra. So far so good. Potte, gå vekk. Jeg liker ikke pott. Kom igjen. You got it, baby. Yeah, you know, baby. Åh. Mesterfullt. Det er som å se på Jackie Chan i en actionfilm. Ok, målet mitt er at jeg skal ikke avslutte denne episoden her før jeg har klart å bli toast. Skal du være med meg hjem i natt? Skal vi sove i samme seng? I natt. Jeg kan gi deg alt du trenger. I natt. Gi deg alt du trenger i natt. I am Bread Remix. Gi deg alt du trenger i natt. Gi deg alt du trenger i natt. Gi deg alt du trenger i natt. Ikke irritere den i det hele tatt. Rolig. Hvis du blir sittende fast bak denne esken her nå, da blir jeg sint da. Å fy faen, da blir jeg sint. Go back. Go back where you came from. Go. Seriøs, Mathis, du har ikke... Åh, takk. Åh, fy faen. Hva er de lydene? No stress. Se, altså, jeg har god tro nå, altså. Altså, livet handler egentlig bare om å se på ting lyst. Men, det er som de sier, vet du. When in doubt, bread. Ok. 3, 2, 1. Bare velt. Stol. Har stolen flyttet seg ned? Har jeg flyttet stolen? Har jeg flyttet den i motsatt retning? Ikke aktuelt. Det er faen ikke aktuelt. Jeg har flyttet stolen nærmere. Det er det stikk motsatt det jeg skal gjøre. Ok, følg med nå. Stol, velt.
Å, nei! Jeg hadde den jo! Ærlig talt den der. Oi! Nei! Kom igjen da, kom igjen da. Kom igjen. Du har den jo! Du har den jo! Den der har du jo, Mattis. Ok. Nå har du den seriøst. Kom igjen. Ja! Ja! Gikk det? Det gikk, det gikk. Å, herregud. Ok, ikke helt ifølge planen, jeg skal innrømme det, men nærme nok. Ok, nå slipper jeg meg her, og så satser jeg på det beste. Tosti! Hva er det som skjer nå? 4-3. Kamera! Seriøst, kamera! Du fucker ikke opp nå, ass. Kamera! Er jeg oppå? Jeg er oppå. Ok, ok. Jeg tror jeg får hjerteinfarkt. Jeg tror jeg får hjerteinfarkt. Ok, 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 ok. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Jeg får liksom ikke lagt meg oppe her, eller da? Herregud. Herregud. Ok. Det var ikke bare det her. Der er, ok. Bare ligge her litt. Bare ligge her litt, Mattis. Bare kjenn på det. Kjenn på det. Ok. 80. Ok, hvorfor vil du ikke mer enn 85? Jeg skjønner ikke. Så snur vi sånn, ja. Det er den verste toasten jeg har sett i mitt liv. Feil side. Feil side. Ok. 1, 3. Ok, vi må snu skiva. Snu skiva. Sånn, ja. Åh, jeg vil bare sove. Kan vi være sånn at vi blir ferdig nå? Når du ser på det her, Philip, jeg er så sliten jeg nå. Kan vi være sånn at vi bare får dette ferdig nå? Jeg koser meg ikke lenger engang. Hele poenget er borte da nå. Der! Åh, takk skal du faen meg! Press space! Åh! The walking bread! Nice one. Ok, level unlocked in story mode. Bathroom. Needs improvement. Well, fuck you.